Hallo alle sammen, dette er Addy Vovboy. Hallo Vovboys, Vovboys. Merch er ute, ta så like den videoen her. Og kjapp dere på Merch Store og sånn. Og kos dere med det nyeste klippet for i dag. Men først, en liten dans. Hvorfor? Hvorfor? Nei. Jeg er glad, jeg eksisterer, og få med meg hva... Men du blir knust som en liten bitch. Du burde ikke eksistert. Jeg vant. Jeg slo Lil K. Lil Kiwi, Lil K. Og han har sterk hunterlag. Hæ? Jeg slo Darfun? Yes, du slo Darfun. Og Darfun slo meg? Du har en grisebanka, jeg. Finns det så rar dialekt? Grisebanka, jeg. Du fikk sånn, du. Han grise. Han grise, banker deg. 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 Han halvete. Så det fortsetter. Ja, det er sånn at jeg gjør alt jeg sier.